Velkommen til en helt ny episode av Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidszonen.no. Og i dag det ikke bare meg, Jon Henrik, fordi vi har med oss et norsk klokkemerke, og to av karene bak det. For de som ikke vet noe særlig om norske klokkemerker, så finnes det jo nå per dags dato en god del av de, og så det litt sånn i varierende grad av hvor mye som produseres i Norge, og dette skal vi lære mye mer om naturligvis i denne episoden. I dag så har vi med oss Radium Instruments, og det består jo for det meste av to personer. Vi har med oss i dag Thomas, og vi har med oss Sjur. Thomas jo Thomas Cappel Malling, han forfatter og filmregissør, og så kanskje noen har sett filmen Kommandør Treholt og Ninja-troppen. Og så det jo formgiver og opphavsmann, som det liker å kalles, til Radium. Ja. Og så har vi Sjur, Christian Stangeby Hansen. Stemmer. Og du jo blomsterforretning og har også en og du også omtalt som olivenbonde. Det stemmer. Har en blomsterforretning rett nede i veien og leverer blomster hit. Og så har jeg en liten olivengård i Frankrike eller i Italia på franske grensen, så produserer olivenolje. Og i Oslo forbruk eller så mye olje greier jeg ikke å forbruke, men ca. 250 liter når det olivenår, som det ikke i år. Nei. Men når dere i Oslo, så produserer dere en klokke som heter Radium. Da det dere som har mekket sammen på sett og vis. Sju, du kom inn litt senere. Ja, stemmer. Jeg kjøpte en klokke i 2016, levert 2017, og den hadde ikke Thomas sett, så han ringte meg og spurte om han kunne komme innom og ta noen bilder av den klokken til promotering. Og da møttes vi på Mina Milanda i Frogner, den andre blomsterforretningen vår, og så fant vi vel egentlig allerede i tonen der. Han satt seg ned og spilte piano. Ja, det stemmer. Og jeg tok bilder av ham mens han spilte piano. Det ble liksom settingen i den fotoskytten. Det var den herligste musikk. Den herligste musikk. Og da ble det søt musikk med dere. Da ble det søt musikk. Ja, jeg spurte jo egentlig Thomas hvorfor ikke solgte flere radiumklokker, fordi at alle ville kjøpe min. Og da sa Thomas at det var litt vanskelig, og da spurte jeg om vi skulle ta en runde på det. Jeg ringte han opp en måneds tid efterpå og lurte på om vi skulle ta en runde på det, for da hadde jeg sett litt i mine egne kort hva jeg kunne kanskje ha å tilføre i videreutviklingen. Og hvor mange klokker var det man lagde på cirka på det tidspunktet? Veldig få. Jeg tror det var laget da 20 klokker totalt i sivilutgave og cirka 50 stykker i en militærutgave. Noe sånt nå. Og største problemet var forskjellige deler som skulle tilpasses, og ting tok tid, og urmaker som holdt på med det da var en veldig populær urmaker, så mye annet å gjøre samtidig. Men nå har vi hoppet litt fram i tid, for vi må jo vite, og lytterne må vite, hva egentlig radium, og hvordan kom radium til å bli, eller til å bli til? Er det det man sier? Hvordan ble radium til å bli til? Nei, jeg tenkte vi ville spørre om det, så jeg tenkte litt på det. Jeg skal prøve å komme et kvalifisert svar. Det å ha lyst til å lage et klokkemerke ikke en god nok motivasjon i mine øyne, fordi du må jo ha en grunn. Radium, det handler egentlig om, som fra mitt ståsted, om å fortelle historier om hvem vi er, og hvor vi kommer fra, og hvem vi er, det skal ikke jeg definere, men og hvor vi kommer fra kan jeg heller ikke bestemme, men det er noen, det er en del ting som vi som bor i Norge for eksempel, liksom, har som felles referanser. Så vi har jo en litt sånn gutta på skauen type gode gamle dager profil. Og mitt høyeste mål med radium, det at denne klokka skal gå i arv sammen med de historiene om hvem vi og hvor vi kommer fra i den familien som dette angår. Så det på en måte et forsøk på å lage et sånn no-nonsense arvesmykke, som ikke er gull og diamanter, men som er, hva skal jeg si, nærmere en skiftnøkkel. Altså, den gode hammeren til pappa, som du fortsatt bruker, altså noe med det der,
de gode tingene som du tar med deg videre, som du blir sånn venn med. Det radium for meg. Hva kommer navnet av? Nei, radium jo det radioaktive grunnstoffet som ble oppdaget av Madame Curie på 20-30-tallet eller noe sånt nå, som da lyser i mørket, og som har forårsaket veldig mange krefttilfeller opp igjennom. Fordi det ble brukt på cockpit-instrumenter i første, eller i hvert fall andre verdenskrig, hvor da var det da fabrikker hvor kvinner satt og slikket på disse penslene og dyppet det i radium. De fikk noen utrolige skader. Det vel en sånn dokumentar som de interesserte kan se om det her, ikke? Jo. Det Radium Girls. Så det heter radium for å egentlig si at dette her lyser i mørket, og det, vi jo kanskje de som lyser mest i mørket. Det jo selvfølgelig ikke radioaktivt, det som i klokkene. Nei. Vi har heldigvis greid, eller menneskeheten har heldigvis greid å utvikle litt bedre selvlysende materialer. Ja. Når, det, noe med, det noe med danger er en greie for gutter. Vi liker at ting litt farlig, og radium var et farlig stoff, så jeg synes det passer veldig godt på klokkene. Nå går jeg litt sånn tilbake igjen, men bare for å få en sånn tidslinje her, når sånn, hvor vi i tid når du begynte å tenke på det at du hadde lyst til å gå videre med den ideen her, eller når var det du fikk ideen, og hvor gikk det noe tid fra du drømte om å starte dette her til du faktisk gjorde det, eller var det en ganske kjapp prosess? Ja, det var en periode på et par tre år. Jeg designet jo, jeg var veldig engasjert i produkt, eller hva heter det for noe, produksjonsdesign på den kommandør 389-troppen. Så jeg designet alle klokkene og dybdemålerne og kompassene og sånt som de ninjene brukte. Når var det den kom ut? Den kom i 2012, tror jeg. Ja, riktig. Så var det et par år etter det at det var folk som nevnte at noen av de klokkene i filmen var ganske kule. Så jeg begynte å tenke litt i de baner og ta noen telefoner. Var du interessert i klokker før dette? Ja. Vet du hva? Jeg skal legge meg selv skikkelig på blokka her, altså. Jeg fikk en falsk Rolex av tanta mi når jeg var 16. Til jul. Hun hadde vært i syden, ikke sant? Og jeg sjekket hvor mye jeg trodde den var ekte. Den kostet 267.000 da. Det var gull og greier. Altså, jeg trodde jeg hadde det skitt. Jeg gikk ut på skolen og skrøyt, og lærerne ble sånn, Thomas, få se på den klokka di, og det var helt sånn, jeg dreit meg helt ut. Men det fikk en klokkeinteresse ut av det. Det var skikkelig pinlig. Jeg tenkte, går rundt og tro at du har en, altså, ikke sant? Men sett noen bilder av deg på internett med Panerai, kan det stemme? Ja. Vet du, helt feil? På en sånn veldig sånn stor bundreim? Eller observert feil? Ja, mulig. La meg tenke litt på det, så går vi videre, så kommer vi tilbake til. Ja. Og så har du jo vært i denne en sånn spalte i D2 med en annen Rolex. Eller av Rolex opphav. Ja. Ja, som litt sånn modifisert. Så du har jo en sånn liten, du har jo en klokkehistorie før radium også. Ja. Og etter for den saks skyld. Jeg er veldig interessert i klokker. Som instrumenter og som utstyr. Mm. Jeg ikke så interessert i hva man kan kjøpe i butikken. Den Rolexen, det jo et formeksperiment. Ja. Bestående av deler fra alle mulige rare klokker. Så hva hvis Rolex lagde en Space Dweller 2? Som jeg brukte et par år på å kjøpe deler på eBay og få satt sammen. Men det jeg liker å skape prosessen kanskje mer enn selve kjøpet og bruken. Ja. Så er det den kreative siden som du brenner for? Ja, jeg liker å lage ting, ja. Men hvor skal vi, hvis vi skal forklare hvordan disse klokkene ser ut da, for de som hører på, for dette jo en podcast, men man kan se på dem på YouTube, bare som en sånn liten reklame. Hva er det man holder i hendene når man, eller hva man har på seg på armen når man har på seg en radium, sånn utseendemessig, skjur? Ja, altså, jeg har jo egentlig en tradisjonell utformet klokke med flat bakside, kurvet flat bakside, men det er laget i aluminium. Den har litt lengre horn enn det en vanlig klokke har. Den er lett, den er 41 millimeter, men optisk sett kan den se større ut.
Den er ikke spesielt høy, den er 12,5 millimeter, men virker faktisk lavere enn sine 12,5 millimeter. Den har kraftig skinnrem og kraftige springbars, eller baretter, som vi gjerne kaller det. Spesiallaget til klokka i Italia av Belloni, som er kanskje noen av de store innen baretter worldwide. La meg skyte inn der. Ja. Vi har de feteste barettene. Vi har de feteste. De er tjukke. Altså, de feiteste. Ja, ja. De er tjukke, altså. De er fryktelig tykke. Staur. De er 1,98 millimeter i pinnen og 2,5 millimeter i hylsa. Så det er faktisk en barett som sitter i den, ja, den her nå? Ja, og vi har jo videreutviklet en del ting siden vi presenterte gråbein hos deg i, ja, det er to år siden. To år siden, i hvert fall. Ja, to år siden. Så det er tiden flyr. For dere hadde jo en sånn stift tidligere. Vi hadde en stift, og du skulle ha en hammer, og du skulle være ganske sikker på hånda, og vi anbefalte folk å... Men det er ganske... Det er ganske dette midt på dagen, og ikke sent av kvelden. Ja. Det er et kuriosum, da, for de hadde såkalte friksjonsbaretter, ja, som da var en rett stift som man kakka, sånn at den var litt bøyd. Mm. Så når du tvinger den gjennom, så skal ikke den få seg noe sted. Og det er jo... Det er en veldig gammeldags og tungvint, men til alle der ute som har opplevd at baretten ryker og klokka detter av, det hadde aldri skjedd med de gamle friksjonsbarettene, og det kan ikke skje nå heller. Nei. Det er det dummeste du kan gjøre, er å miste klokka på grunn av barettene. Jeg tror alle har gjort det en eller annen gang. Det var derfor de fant opp NATO-remmen. Ja. Så hvis en barett poppet ut, så hadde du klokka redda uansett. Det er klart. Det er litt morsomt. Mer om klokka er jo at den ligger flatt ned på håndleddet, så selv om den er 54 millimeter, så kan du bruke denne klokka greit ned i, eller fra 58 til 54 millimeter, så kan du greit bruke den på et lite håndledd. Det spørs veldig på hvordan du liker at den sitter over vristen, og ikke minst også på grunn av det buete baklokket og den lette vekta, så merker du ikke at du har hverken en longlugs eller en shortlugs på hånden. Som en annen klokke i samme størrelse ville vært mye tyngre og mye mer present på håndleddet. Det er mange som sier at den er overraskende lett, fordi det er jo norsk Hydro aluminium, og når du har blitt vant til å bruke den, så er det litt sånn rart å gå over til en klokke med vanlig vekt, da. For du kjenner jo liksom ikke at du har den på deg. Ja, det var faktisk en sånn Facebook-tråd der om dagen, hvor du skulle vise frem alle de store klokkene dine, og da måtte jeg løpe inn i skapet til min egen samling og dra ut en del klokker, og det var uvant, altså. Da har vi liksom sniper på førsteplass som veier liksom nesten en halv kilo med gummirem. Så da blir det en forskjell. Og du, nå har du liksom nesten vært litt inne på det, men det er jo de klokkene som vi ser på kamera nå, det er jo en ny modell. Ja, i hovedsak så var det noe vi snappet opp mens vi lanserte originalversjonen, da, den med den litt lengre løgsene enn denne her, at veldig mange skulle gjerne kjøpt, de har prøvd hos en kamerat, de har og så videre, men løgsene ble litt for lange, og spurte om vi kunne lage en mindre klokke. Og så ønsket vi å beholde utseendet så godt som mulig med en urskive som ikke var noe mindre, og da kan vi da redusere lengden på løgsene, slik at vi fikk en klokke som passer for, ja, jeg vil si alle ned til 17 centimeters håndledd, og det er vel omtrent 95% av befolkningen omtrent som har større enn det. Så lagde vi samtidig da en, Thomas er jo mester på det, så det kan du snakke litt om, Thomas, hva vi gjorde for å høre hva kundene våre egentlig ønsket seg. Men vi har jo et veldig bra leirbålsmiljø på Facebook.
med veldig mange responsive mennesker som entusiastiske, så vi gikk gjennom en serie av spørsmål rett og slett, som vil dere ha kortere løgs, 95% av de som parten ville ha det, vil dere ha selvtrekk, det vil alle ha, vil dere ha safirglass, vil dere ha sentrale sekundviser, så dette da utviklet sammen med Radium. En demokratisk klokke. En demokratisk klokke laget av Radiums lærboldsmiljø. Mm. Og jeg synes de ble kjempefine. Hva det safirglass på de også? Ja. Ja. Og så det en veldig, i mine øyne, spesiell sekundviser, da, som hvert minutt, så har det en slags, ikke sol- eller måneformørkelse, men på grunn av den ringen på sekundviseren, da, så går den over ringen på minuttviseren. Mm. Og hvis man har et skikkelig klokkenerd, så det fest en gang i minutt. Det morsomme jo at det, på sett og vis at den nye klokken nesten oppleves, eller ser litt sånn større ut, side om side med den gamle. Kanskje fordi den litt sånn nettere, og ikke sånn langstrakt, men bare den har jo akkurat de samme målene på bredden. Så det morsomt. Akkurat de samme målene på bredden, og her også urskiven kommer og bestemmer hvor stort synsinntrykket av klokken er, så for eksempel den som er litt havblå der, da, den mørkeblå, den vil krympe litt i forhold til for eksempel en som er hvit. Men det er mine øyne som sier det. Mens dere på den andre siden av bordet kan ha en annen oppfattelse av hva hvitt og blått gjør med en klokke, for det merket vi to, Nikolai, når vi var sist vi traff hverandre. Det var på Oslo Swap Meet. Så var vi litt uenige om hvilken av de som var størst, og ja. Det er veldig gøy. Ja. For liksom skiveåpningen er lik på den originalen og den nye? Ja, nesten lik. Altså på de nye shortlugs-klokkene så henger urskiva i løse lufta. Slik som hos Panerai, den toucher ikke metall på noen av sidene, slik at den ikke kan bli skadet hvis du faller og mister den eller får et støt. Det har vi gjort ved at vi har laget urskiva ned til 35,5 mm i stedet for 37,01 som de andre er. Mm. Så den er faktisk 1,5 mm mindre i dia, altså 0,75 på hver side. Mm. Og så har den en overhengende kant som kommer inn fra siden og dekker urskiven med 0,05 mm som henger over urskiven, slik at hvis du bruker et mikroskop inn der, så kan du faktisk se at det er en liten skygge over enden av urskiven. Mm. Det har vært mye snakk om løgs, men da er det altså remfestene, eller liksom hornene, sa du også, som man prater om, at her er det lengre horn enn det er på disse. Så det blir fremstå som en lengre klokke. Mm. Eller kortere da, på den nye. Jeg har lyst til å bare gi en sånn liten sånn shout-out til Thomas og Leirbåle også, fordi at når vi holdt på med dette her, så snakket Thomas litt om engasjementet rundt det, men kanskje ikke i antall. Og når vi holdt på med kampanjen for å finne ut av hva folk ville ha i forhold til løgs og automat og så videre og sånn, så var det 35 000 personer som var engasjert i dette. Mm. Det er mange. Det er veldig, veldig mange. Mange mennesker med god smak, altså. Overraskende stort antall. Mm. Så det har vi sett før også, at når vi driver med kampanjer, så er det så klokkefolket engasjerer seg når de får lov til å være med og gjøre noe. Mm. Sist gang var Milorg, den store Milorg. Mm. Klokken. Ja. Men nå har vi jo forklart litt hvordan den ser ut, og så da tror jeg de som hører på kanskje har knyttet to ting her, og det var jo det at jeg ledet jo inn med at det norske klokkemerker, de finnes i flere av, men det er også liksom varierende grad hvor mye som skjer i Norge, eller hva som produseres i Norge. Og jeg tror folk kanskje har skjønt litt nå, her er det jo faktisk, det virker som det er ting som produseres i Norge, og det stemmer jo. Absolutt. I hvert fall urkassen, hva mer? Urkassen er laget på kaldbakken, rett og slett frest ut av en CNC-fres på to CNC-freser. En som tar alt utvendig og et spor innvendig, og en annen CNC-fres som tar alt innvendig for høyere presisjon. Så det er laget i
i Norge, ja. Urskivene er dels laget, der kommer det veldig mye an på hvilken versjon vi snakker om, men urskivene er en helt standard kobberskive som, eller messingskive som enten er malt, eller så er den faktisk lasergravert på ski utenfor Oslo. Dypgravert rundt hele og håndfylt med lum og maling i de forskjellige utfresene. Og så er klokka satt sammen i Norge. Det er jo Simen Solvold i urtjenesten. På Tveita? På Tveita, ja, hvor jeg også har da egne kontorer oppe sammen med han. Forresten, nå har vi 250 kvadratmeter, og vi har 6 forskjellige arbeidsbenker. Vi har virkelig utvidet det verkstedet betraktet den seneste tiden. Hvor mange klokker har dere produsert i år, og hvor mange skal dere produsere neste år? Er det noen utviklinger her? Jeg har lyst til å svare ja på det. I fjor så produserte vi cirka, det er egentlig veldig enkelt da, vi kan gå inn på proff.no, og så kan vi ta det tallet, så kan vi ta merverdiavgift, og så kan vi dele på 20.000, så får vi hvor mange klokker det er, og det er 3,8 millioner i omsetning, som skulle tilsvare cirka 190 klokker. Og det er det der. Og det er det der. Ja. Hva tenker vi om det? Altså, og det var da i fjor. Det var i fjor. I år blir det mer, mindre? Det blir omtrentlig det samme. Vi har akkurat fått en ny storkunde inn, som skal ha ganske mange klokker. Altså en enkelt person, eller er det en butikk? Nei, det er en avdeling. En avdeling, ja. Det er en avdeling som skal ha en klokke spesiallaget til sin avdeling, og vil absolutt ha radium, og underforstått med pris, underforstått med alt. Så det blir veldig spennende, og vi er jo... Ja, i hele går så var det... Vi leverte designskissen i går til denne sangenomsuste militæravdelingen, og det er jævla god stemning, kjempespennende, kjempespennende produkt. Kult. Det blir veldig rart. Og vi lager jo ikke, altså, jeg vet ikke om du har sett på det er noe som heter OC Choppers eller noe sånt nå. Modifiserer motorsykler, og de går så jævlig over the top da, ikke sant? Alt skal være symboler overalt, og det er sånn der vandrende tivoli nesten, det der motorsyklene de lager. Vi jobber jo veldig, veldig sobert. Altså nytte, det er liksom nummer én. Lettlest er også nummer én. Og så jobber vi da med å skape noe som skaper ære og begeistring internt i den militæravdelingen, uten å liksom uten å gå for langt i forhold til symboler og fjas da. Så det er kjempegøy. Det må jo være veldig morsom kunde. Det må være akkurat det du, det må jo være rett i smørøyet for deg med tanke på sånn på det med det kreative. Ja, det er det. Og jeg er veldig opptatt av nytte. Altså en klokke, den skal være først og fremst rask. Der skal med raske briller. Ja, du skal se hvor mye klokka er. Det er raskt. Hvis du ikke gjør det, da er det en designfeil. Og det ser jeg jo veldig mye der ute. At folk som går med klokker som ikke er raske. Ja. Så det er et morsomt prosjekt. Så omsetningen tilbake igjen til den, eller hvor mange klokker, så er det jo selvfølgelig da om vi får den ferdig solgt mesteparten i år, eller halvparten i år og halvparten til neste år og så videre, som kommer til å bestemme hvor mange klokker vi lager i år. Men de privatpersonene som ønsker seg en radium nå, de kan kjøpe seg en radium nå? De kan kjøpe seg en radium nå. Og prisen er? To stykker får levert klokke, og så er vi utsolgt for denne batchen. Ja. Og så er neste levering i september. Har dere da noen ventelister eller sånn, eller hvordan er det? Det har vi. Dere har det? Ja. Så vi har vært en tur innom Bjerke og forhørt oss litt hvordan man liksom handler en sånn venteliste. Ja, om du får lov å komme på venteliste i hele tatt. Nei, det her får alle lov. Man må sende søknad, nei? Nei, altså,
det er ikke kjønnskvotering engang, selv om det er det er faktisk noen damer nå som har kjøpt sine første radium, og en med kanskje helt ned i 15,5-16 håndledd, som bruker da en hvit radium, og det ser bare skrekklekkert ut, for å si det sånn. Ja, det er veldig fint. Dette er jo ikke herreklokker, eller vi kommer heller ikke til å lage en dameklokke, fordi det er utrolig gammeldags i våre øyne å tenke på den måten i hele tatt. Ja. Vi har en skiftnøkkel som ligger der, som du kan ta hvis du liker den, og that's it. Jeg er litt tilbake igjen til spørsmålet som varelevering. Jo, vi leverer nå i september, det er ikke så lenge til at vi får inn nyurverk, fordi vi måtte kjøre en prøvebatch på en 50 klokker først, sånn at vi liksom får 50 klokker ut til folk der ute, slik at de kan herje på sin måte med det, for å se at viser og urverk, alt stemmer rundt omkring, før vi da kjører opp større serier, rett og slett. Så hva er ventetiden da, hvis man bestemmer seg for å kjøpe en nå, i dag? Kjøpe en nå, så har vi to klokker inne, og så... Hvilke farger har vi? Denne episoden kommer jo om to uker, så når vi snakker. Neida, men la meg si slutten av september, vi skal ha sveitsere tilbake igjen på jobb, vi skal ha ut urverk fra Celita, og da må vi la de komme tilbake igjen på jobb 15. august, for det er sånn halvfransk ferie. Og så resten har vi på huset. Og det at vi har tilgang til en CNC-fres oppi dalen her, sånn, gjør jo at vi kan få produsert ganske raskt. Det er gøy. Ja, nice. Men sånn, selges radiumklokker nå i noen butikker, eller hvordan fungerer det sånn rent praktisk? Ja, altså det, jeg vet ikke om dette er så praktisk, men det er et bra spørsmål. Vi har klokker på Tveita, vi har fire klokker stående til utstilling hos Simen Solvold, så alle kan komme opp der og prøve en radium hvis de er i Oslo. Og hvis de ikke er i Oslo, eller har lyst til å absolutt gå i en urmakerforretning, da må de til Saint-Tropez, for der har vi faktisk... Tveita eller Saint-Tropez? Ja, vi har solgt inn til en urmaker der. En av hver av de nye shortlegs-klokkene, så de ligger til salgs i vinduet i Saint-Tropez. Faktisk? Faktisk. Det er litt kult. Brad Pitt synes den var jævla fin. Ja. Jeg vet ikke om han har vært der. Det er bra, det er sur. Ja. Det er bra jobbet. Det skjedde det på ferie i år, eller? Nei, det er rett og slett en klokkeforretning som jeg har et forhold til i Saint-Tropez. Jeg har et forhold til Saint-Tropez, så jeg har et forhold til Frankrike. Jeg bodde her i veldig, veldig mange år. Og jeg viste frem den klokka jeg hadde på meg før jeg startet med radium. Han syntes allerede at det var kult. Det er den jeg har på meg nå, ja. Og så viste jeg frem det andre vi har laget, og så videre, og så videre, og så sa han at han måtte ha litt safirglass, og han måtte ha... Han orket ikke å jobbe med misfornøyde kunder som ikke forstår bruk av ting som ikke er mer A4. Så med en gang vi lagde da noe som var litt mer A4, altså med safirglass og sånn, så sa han bare, ja, kom med de med en gang. Er noen av de solgt da? Det er en av de er reservert. Den mørkeblå er faktisk reservert. Så det synes vi er veldig gøy. Så snart ser man en radium på en yacht nær deg? Det gjør man helt garantert. Oligark nær deg. Ja, altså oligarkene har vi forresten blitt kvitt i sånn trofé. Ja, ja. Altså det blir ikke det. Men dette, når man lager klokker, så er det jo en ting å lage klokken, så lager man dette universet rundt. Det var vel din jobb, Thomas. Og vi tørser litt opp på det også, men man kan jo, denne klokken, den har jo dukket opp i tegneserier om 2. verdenskrig. Har den ikke det? Jo. Underlig nok så er den klokka fast inventar i Sabotør-serien til Jon Jantli, som også kjøpes inn av bibliotekordningen og brukes til folkeopplysning, fordi det er en tilgjengeliggjøring av norsk krigshistorie.
Så der er det Sabotør 2 og MOD og sånt å se gjennom hele serien. Det er jo gøy. Ja, det er kjempegøy. Han er jo, han har jo to radioklokker, han Jon Jantli er veldig fan av merket. Mm. Så det er kjempegøy, kjempeartig. Er det andre steder de som har plassert, altså det var kanskje ikke plassert eller i hvilken grad, men er det andre liksom steder man kan... Andre verdener, ja, liksom, ja. Som radioen er koblet til? Det er, noen, det er en tv-serie med Mats Austal. Nå husker jeg ikke hva den serien heter, faktisk. Og ja, det var jo... Han spiller en sånn ultrarik drittsekk, og det er noe... Det er prøver å skvise en kvinne ut av organisasjonen. Ja, nå, den er, gikk vel på NRK. Ja, ja. Så der har vi, og så er vi nå i den... nye filmen til Roar Uthaug som er en sånn action film som heter Troll som kommer på Netflix senere i år. Der er vi på en marinejeger tror jeg. Mm. Så vi er litt sånn det er jo klart, det er jo ikke sånn man ser men vi er litt rundt, der, der. Rundt omkring. Ja. Det er morsomt. Det jeg er like stolt på er vel egentlig også at vi er faktisk rundt omkring der hvor det virkelig skjer også. Det er veldig trist at det skjer virkelig ting rundt omkring i verden, men vi er både i ørken og jungel og rundt omkring hvor norske og andre soldater prøver å skape ro og orden. Så det er vi. Ja. Så det er vel noe av det mest spennende vi kan snakke om, kan vi ikke snakke om. Nei. Men Kristoffer Schau er jo en person som er en radioambassadør, men han Altså, vi samarbeider med folk som liker oss. Vi betaler ikke for eksponering. Fordi det blir feil. Så Kristoffer Schau, han digget radium, og vi hørte på en podcast hvor han snakket om radium, og så gikk det 2-3 år, og så tenkte vi, nei, nå må vi faen meg gi en klokke til han der, Kristoffer Schau. Og han ble veldig fornøyd. Så han bruker den. Så han snakket om det på forhånd og hadde ingen klokke? Ja. Ja, han sa jo også i podcasten, hvis noen i radioen hører det her, så skal dere vite at... Forlandet litt. Og så var det et par episoder, og så kom han inn på det igjen, liksom. Og da... Ja, greit. Selvfølgelig, liksom. Det er sånn man skal flegge av disse klokkene. Tydeligvis. Ja, ja, ja. Nei, hvis noen fra Rolex hører på nå, så liker jeg veldig godt den semaunen, altså. Har du virkelig lyst på en Rolex? Vi snakket faktisk om det i episoden som vi spilte inn før det her, at Jon Henrik var og lurte på om kanskje nå var tiden for å se på en liten Rolex. Vi har jo drevet og snakket om denne hypen da, som har vært rundt klokker generelt, og spesielt noen visse modeller og merker. Jeg vet ikke, har dere følt at denne økte interessen i klokken har hjulpet brandet? Ja, og... Ja, 10%. Mm. Jeg liker tall, men jeg tenker liksom sånn, altså for den store hypen rundt klokker startet jo allerede i 2005, begynte jo liksom ting å skje på klokkefronten, hvor det liksom kom veldig mye nye merker, og det skjedde veldig, veldig mye nedover i Europa. Det henger kanskje litt grann bak det her oppe, men jeg har jo vært med i klokkeri og drevet og tradet og byttet og holdt på siden 2013-14-ish, og jeg har sett liksom sånn at det som har skjedd siden 2013 og frem til nå, det er jo ganske spektakulært. Utvilsomt. Hvorfor er dere så interessert i klokker egentlig? Det lurer jeg på. Det er et for vanskelig spørsmål. Er det? Ja. Klokker, det er, man kan ha en liten by på håndleddet. Byen kan være basert på sine egne drømmer, det kan være basert på det som fysisk er der, så du kan bare være det at du kan snu rundt klokken hvis du har gjennomsiktig baklokk, og du kan se på den lille byen den, som holder de viserne i gang. Altså, det er fryktelig mye som er irrasjonelt, og så er det kanskje sånn 10% rasjonelt. Ja. Jeg vet ikke. Men dette er faktisk en ypperlig mulighet til å ta en sånn liten wrist check. Vi sjekker hva vi har på håndleddet rundt bordet her. Mm. Jon Henrik, jeg føler at du skal starte. Jeg starter, ja. Den har vært med før. IWC Aquatimer 2000, eller heter den... 2000 Automatic, eller... En gigant, en kjempestor klokke, som er egentlig mest morsom å se fra den siden der, tenker jeg, hvor du ser riktig hvor tykk den er.
Den sitter høyt. Den sitter høyt og bærer stort. Er den tung eller? Nei, den er acetan, så den er ikke sånn supertung. Den er jo litt tyngre enn de aluminiumsklokkene her da. Men går an å ha den på. Ja, morsom. Jeg har også på meg IWC i dag. Jeg har på den klassiske dobbeltkronografen. Vi har jo snakket opp og ned i mente om den i tidligere episoder da. Mm. Men det er også en sånn klassisk 90-tall. Så det beste tiåret til IWC kanskje. Mm. Hvor det var mest value for money og litt mer liksom, og liksom kule greier. I hvert fall value for money hvis man kjøper det i dag. Ja, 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 er du gær. Ja, for den var ganske dyr innkjøp i den tiden, det skal sies. Men i dag så er det jo sinnssykt bra value for money. Litt på vei opp, tror jeg. Jeg vet ikke, ja, det har ikke følt så mye med. Jo, eller, ja. Får høre på våre episode. Ja, jeg kjøpte jo alt for begynnelse. Hva med dere? Ja, jeg har på meg... Eget brand? Ditt kamera, er det det? Det er det, ditt kamera. Så enda en oppfordring til å se på YouTube her. Her er vi da... Du, Nikolaj, du nevnte jo i deres forrige podcast, hvis noen har en radio med fleksivisere fra Stemmer. Gamle dager. Dette er en radio fra gamle dager, en original med de gamle fleksiviserne. Ja. Og den har jeg på meg i dag, og det her er jo bestefar. Bare la meg nå raskt. Hvis du snakker, vi må fortsatt benytte mikrofonen, det kritisk hvis du skal snakke samtidig. Så det blir sånn multitasking det her. Her ser vi da bestefar og radium original, sånn den ser ut i dag. Og den er jo fortsatt like gjenkjennelig på tvers av et rom, egentlig helt lik, bortsett fra masse detaljer. Masse patina også. Ja, men husk at Rolex Submariner har jo blitt forandret 41 ganger siden den modellen kom, så det at vi også gjør visse utbedringer er helt naturlig. Men gjør det også som, tenker dere som Rolex, at skal man gjøre sånn inkrementer? Hva man kan si, er det et norsk ord en gang? Ja. Nei. Ja. Anna Dagblad som justerte logoen sin over 11 år i 0,01 millimeter av gangen, for at ikke folk skulle merke det. Men det er jo... Det er jo i hvert fall sånn at visse klokker, de kjenner du igjen på tvers av et rom, med en gang du ser det. Og det er jo fordi de ikke hopper og spretter i alle mulige retninger, og kommer med en sånn, nå har jeg en ny vikingklokke, eller... Så at vi ligger på liksom et fast og systematisk uttrykk, det er jo i hvert fall bevisst. Det er helt klart. Sånn at når den klokka her går i arv, så ser du hva du får. Da vet du hva det er. Sure. Ja, nå har vi sett nye radium, og så har vi sett den eldste radium, og så har vi sett da overgangsradiumen, som er den jeg har på meg i dag. Det er en MOD, som jeg kjøpte altså, da før jeg kjente Thomas, og som er liksom utgangspunktet for at vi to sitter her i dag sammen, er denne klokka jeg har på hånda. Det er den første MOD-en som ble laget, så den har gammel logo, og ja, den er jo hjertet mitt veldig nært da. Så den er flott å ligge hjemme. Så her har vi har altså hele historien til radium her på bordet. Enda en grunn til å se på YouTube, folkens. Hele historien til. Så der har vi har første utgave her produsert på Bjølsen av, eller satt sammen på Bjølsen av Umarke Sutterud, og så har man en transitional versjon her. Også satt sammen av Sutterud på Bjølsen. Og så har vi satt sammen på Tveita av Simen Solvold. Det ser her, sånn gutter. Den dreier meg her. Det her snakker vi i gamle dager, altså. Det er jo remmene fra en sånn Ludvig-sekk. Ja. Og hvis du ser der, så er det Bergans-merket som var preget inn i reima. Det er der. Og så en annen fiffig ting da, som man kan legge merke til med denne aktuelle reimen, det er jo at... Kanskje kjennere vet, men når man ser på spennen da, på disse radioklokkene, så er det et italiensk merke som burde ringe en bjelle. Ja. Panerai. Det er jo også litt sånn design-inspirasjon sånn kassemessig fra disse tidlige dybdemålerne til Panerai og sånn. Stemmer det? Ja, det er helt riktig. Det er formgitt med det litt i bakhodet, ja. For det er jo historisk, altså på sånn tidsperspektiv, så er det jo litt korrekt. Ja, og det er jo ikke nødvendigvis et Panerai-svermeri, men Panerai lagde jo utstyr, og det utstyr hadde en veldig funksjonell design, så det er jo også mer at de var jævlig flinke på funksjonell design på
på 30-40-tallet. Og så fikk du litt hjelp av Rolex, og så begynte de å lage klokker videre og videre. Så, men de produserte jo faktisk sånne der landingslys til jagerfly på båter og alt mulig sånn frem til 90-tallet. Og kanskje de gjør det fortsatt? Litt det har jeg så lyst på. Det har noen sånne lommelykter også, som du brukte for å kommunisere mellom, skipen og sånne flapper. Med offisinpanerai på. Laget av panerai. Det er så tøft. Det er litt tøft. Vi har jo flere spalter, og vi har ikke bare wrist check-in. Vi har noe som heter Jon Henriks hjørne, og her er dere også gjester velkommen til å bidra da, med hva dere tenker. Og i denne spalten så svarer Jon Henrik på et leserspørgesmål. Skal jeg lese opp spørsmålet? Som dere også må fortsette å sende inn. Ja, det må vi oppfordre til. Dagens spørsmål er, hva synes du om Raymond Weil? Raymond Weil? Ja. Det er spørsmålet vi begge to har. Hva synes Raymond Weil om deg? Ja, det er jeg litt usikker på. Vi må se etter spørsmålet. Nei, jeg synes Raymond Weil, det er et sveitsisk familieeid selskap. Et av få sveitsiske familieeide klokkemerker. Tilhører den litt sånn vanskelige mellomklassen som vi har dedikert en hel episode til nå i sommer. Ja. Man går tilbake og lytter litt der. Mange av de tingene man trekker frem der er nok også gjeldende litt for Raymond Weil. Det er vel et merke som, det er ikke noe sånn å regne noe sånt for noe sånn utpreget entusiastfavoritt, men det lager bra klokker til en bra pris. Kanskje også nesten litt, hva skal jeg si, undervurdert. Noen av klokkene der er jo bra, fint design. Men det mangler kanskje litt den der X-faktoren som får entusiaster til å tenne på det. Da. Ja. Der er jeg veldig enig. Jeg eier den Raymond Weil av nyere utgave selv, en 2017-2018-modell. Husker jeg ikke akkurat modellnavnet lenger, for den ble flippet videre. Men det som var greia var rett og slett at jeg synes jeg fikk veldig mye kvalitet for den summen klokka kostet, og at så rundt hvertfall norske media, og det er jo liksom Facebook-grupper og sånn, fikk unormalt lite oppmerksomhet i forhold til det man sitter med på hånda. Da. Så det er et alternativ? Det er et alternativ, og liker man designet, så ja, sikkert et godt kjøp. Men jeg har ikke noen kommentar egentlig, men jeg har et spørsmål. Hvem er brukergruppa til Raymond Weil? Hvem er det? Nei, altså jeg tror det er litt sånn som med klokkemerker flest, holdt jeg på å si, av altså de mer tilgjengelige merkene, at det er folk som kjøper, altså det er hvem som helst som kjøper klokker. Ja. De som kanskje henger litt igjen, men jeg mener jo at alle klokker i dag er et luksusobjekt, fordi man har ikke, det er mange år siden man brukte klokker funksjonelt i hverdagen til og trengte klokka for å komme seg på jobb, og den rollen er borte. Raymond Weil føler jeg er et merke som fortsatt sitter litt igjen i den gruppen av de menneskene som kjøper en klokke fordi de tror genuint at de trenger å ha en klokke, hvis du skjønner hva jeg mener. Og det er det mange som gjør, altså typisk også merker som også Seiko, Certina, Tissot, Longines, det er mange merker altså i den entry level og mellomklassen som fortsatt lager klokker for folk som tror de må ha en klokke. Det er veldig morsomt å forklare. Folk som tror de har behov for en klokke, kjøper det med verket. Ikke sant? Men også har de også litt sånn, de har jo rettet seg litt mot, hva skal jeg si, entusiaster, men kanskje ikke klokkeentusiaster sånn direkte, men de har jo kjørt på veldig med klokker, Rolling Stones klokke, AC/DC klokke, litt sånn, så de gjør noen sånne morsomme initiativer, men det er ikke noe sånn veldig, jeg føler ikke det at det er et merke som prøver liksom å charmere entusiaster noe særlig, det er klokkeentusiastene. Hvilket bilmerke er det, hvis det er et bilmerke? Hvis det er et bilmerke, så er det kanskje Opel? Ja. Jeg satt akkurat og skulle si det samme. De kan godt vinne, de kan kanskje brått vinne årets bil i Europa, men det er ikke det som entusiastene vil ha. Og de selges ikke i USA. 50, jeg kaller det en 50 pluss klokke, for det er noen som liker litt fint design på noe som passer en person som er 50 pluss og skal ha en klokke. Så Raymond Weil liksom. Men så hadde du de spesialklokkene de har kommet. Ja, og så har de en dykkermodell som er veldig, veldig bra. Som,
Men ja, det er... Men altså, den beskrivelsen kan man jo også si om ganske mange klokkemerker, ja. Egentlig. Det er jo... Selv noen av de som våre liksom, helt favoritter har absolutt, jo også absolutt. En kolleksjon som veldig bred, hvor man prøver liksom å fange mange forskjellige kjøpere. Men de har kanskje Halo-produkter, jeg vet ikke, det ikke noe sånn der umiddelbart Raymond Velhead, det ikke noe, jeg tenker ikke noe umiddelbart modell nå. Er det ikke en freelancer de har, som litt sånn kjent? Freelancer, men så, ja. men så har de også en, som de lanserte nå for noen år siden, med hvor man ser balansehjulet foran. Liksom som ja. En sånn open heart. Open heart variant, som de mente var et... Jeg husker ikke om de kaller det in-house, eller manufaktur, eller hva de kaller det, men det er jo Celita da, som har utviklet det verket. Men det blir jo lukt eksklusivt da. Passifal, var det den heter? Passifal, var det det? Mulig. Mulig. Siste og avsluttende innslag i dag, før vi runder av, det er jo gullkorn på Finn. Vi inne og titter på markedet, og ser hva som tilgjengelig. Og noe av det som tilgjengelig er jo mer rart enn andre ting, og kanskje eller rart prissatt, for eksempel, som i dette tilfellet her tilfellet. Og da har vi, dette jo et tips som kom inn, eller som som vi fant på, Jon Henrik, det du som har lagt inn? Ja. Fant du på tidszonen på tråden under samme navn? Mm. Gullkorn på Finn? Det er en Jema. Jeg tror faktisk jeg jukses litt at det var en annen tråd, men... Ok, det er en Jema. Det er en Jema. En Jema Kavinsky Limited Edition. Kavinsky er visst nok en musikkartist, eller... Ja, han har laget Night Call, som ble brukt i Ryan Gosling-filmen Drive. Ja, og det er det som står i... Ja, det er det som står i... Men jeg har faktisk hørt på den. Jeg har sett den filmen, den har veldig bra sånn... Ja, den er kjempebra atmosfære på hele... Jeg har en egen playlist for når du skal kjøre bil om kvelden, ja, og den er inne i deg. Ja, men det har jeg også. Det, okay. Du ikke unik på det, altså. Okay, jeg har hatt i mange år. Duly noted. Men det morsomme her er jo prisen som er satt, og den er 29.990 kroner. Jeg slår til. Hvor mye kostet den nye, Jon Henrik? Og den er helt ny? Og den er helt ny, Kavinsky-klokke fra Jema. Klokken er en av kun 3333 eksemplarer. Dere lagde 190 klokker i fjor. Ja. Og her er tre, så det må være veldig, kun det da, altså radium, veldig sjeldent. Kun 100. Men her er det 3333, og vil få en spennende verdiutvikling, hevder selger. Deilig. Og den klokken kostet jo rundt... Vei, den spennende prisutviklingen. Nei, men det må jo, altså den kostet jo rundt 3000 kroner ny, var det ikke det? 3500 kroner. Ja, jeg tror det var det som stod på et sånt screenshot fra nettsiden. Ja. Og det virket jo også som at den ikke ble utsolgt med en gang, men det skal jeg ikke si for sikkert, altså. Men det jo for de spesielt interesserte, men, og de kan jo, men også en klokka har vært det noen er villige til å kjøpe, som de sier. Ja. Klokka kul, da, altså. Det en sånn... Hva var koblingen til Drive igjen? Det var... Artisten da, har gjort et samarbeid med, jeg skulle til å si Raymond Weil, men som lagde liksom den titelmusikken til Artisten har gjort et samarbeid, ja. Ja, så det er en artist som har fått muligheten til å være med å designe en klokke. I retro-robotic-style. Ja. Og det er den jo faktisk. Ja, det er den minner jo også om disse første Pulsar, som var svindyre i sin tid, når LCD-klokke var fett. Jeg fikk en feit bok av datteren min om gamle klokker, og den klokka der, sånn, den passer inn i den avdelingen på 50- og 60-tallet, som drev med litt sånn avantgarde, og så ble det selvfølgelig på 70-tallet med kvarts, da, så kom disse forskjellige... Ja. LCD-skjerm. Det er morsomt at ting som var det feteste på 70-tallet er det billigste nå. Det er helt klart. Eller ikke i dette tilfellet, men... Ja. Jeg tror, er ikke det egentlig LED-skjerm? Det må det kanskje være. Ja, LCD, det kanskje jeg som LCD, du bruker helt her. Ja. Ja, LED er jo det som lyser rødt. Ja, ikke LCD. Jeg er så ung, jeg vet ikke. Jeg vet ikke forskjell på ting. Jeg husker ikke LED-tida. Men det er en kul klokke, og det er et helt greit klokkemerke. Ja, det er det. Men akkurat den verdistigningen, den har jeg ikke så veldig drøm på, da, at det skal være, i hvert fall ikke... Nei. Det som jeg synes, når det gjelder nytte, da, jeg er jo en av de som fortsatt tror at klokke er nyttig. Raske klokker er bra. De klokkene der er ikke raske overhovedet, fordi du må trykke på knappen for å se hvor mye klokka er. Sånn var det kanskje opprinnelig, jeg vet ikke om det er det her på den her. Nei, jeg tror ikke det er det på den her. Ja, den lyser hele tiden. Ja, okay. Men det var det på, altså... De gamle LED-klokkene var det. Ja, Gerard Perregaux relanserte en sånn lignende klokke nå for, ja, det er kanskje nesten et år siden da, og den skulle de ha 50 000 for eller noe. Og kjempekul, og jeg var sånn, jeg kontaktet faktisk forhandler og skulle ha en sånn, og fikk blitt tipset hvor jeg kunne få tak i. Men så jeg en video på YouTube, og da var det nettopp det du sa, at de hadde jo ikke, jeg regnet jo med at de hadde oppgradert den modulen, men det virker som om de bare har
fulgte gamle designet, for du må faktisk trykke inn en, ja, det suger en knapp for å se, for å se hva tiden er, og da er det liksom, og det skulle liksom være sånn der kjøreklokke da, eller ja, hvor displayet der, er på siden, ja, ja. Sånn at du liksom skal være lett tilgjengelig å se, ja, tiden, men den er jo ikke lett tilgjengelig når du fortsatt må trykke. Hvis politiet ser at du gjør det, så får du bot. Ja. Pluss at du prøver å filme med telefonen under øret. Ja. Det hadde, du hadde fått bot hvis det var LCD, men om det, når det LED, så vet jeg ikke om, ja, om du får bot. LED-skjerm. Ja, eller LCD. Altså når du bytter batteri en gang i halvåret, fordi de få gangene du sjekker mye klokka her, så suger det strøm. Det var kjempe, kjempe dårlig batteritid også. Ja. Men husk at Omega hadde jo en LED Speedmaster. Ja, stemmer det. Det er morsomt. Den, den er fortsatt priset litt, litt sånn svett på bruktmarkedet, føler jeg. Den, når den kommer til salgs. For den er jo sånn, den ser, den har nesten litt sånn reduced form på kassen, og så er den sort, og så har den de der åpningene til typ sånn som Aerospace fra Breitling, ja, med, ja. Med LED-skjerm. To sånne små LED-skjermer. Ja, den er veldig spesiell. Vi vil takke for at vi fikk besøk av radio i dag, altså. Thomas og Sjur. Ja, tusen takk. Tipp topp. Nå er det jo på, landslaget. Vi er på landslaget. Tøft. Så da er man også velkommen tilbake. Det var veldig hyggelig. Så vi, dere må bare ta kontakt når dere har noe annet morsomt å fortelle. Trøye nummer 7, trøye nummer 10. Ja, trøye nummer 10 har jeg tatt allerede, dessverre. Hvilket nummer ville du ønsket? Eller 10, vi kan være tilbøl. 70. Er notert. Har du det? Er notert. Ja, en av drømmene våre er å kunne gi ut en sånn klokkelandslaget trøye for til alle som på besøk, ikke sant? Så, kan, så har vi nummeret klart med sånn navn bakpå. Vil ikke lage en klokkelandslaget radio, da? Ja, da kan vi se den i kommentarsporet. Ja, du må se kommentarsporet. Det var en god idé. LED. LED. LED, ja. Første med LED. Klokke. En radio med LED. Ja. Det hadde vært dritfett. Jeg må ha en sånn special edition, LCD edition. Det har masse plass. Kan ha to. Kan ha to. World timer. Sånn Kavinsky edition. Ok, tipp topp. Tusen takk for at dere kom. Så ønsker vi lykke til med merket videre. Man kan jo lese mer om radium, for eksempel på Finansavisen, med bare søk om Radium Instruments. Vi har jo både hatt klokketest, og vi har skrevet om klokkemerket i denne store norske klokkemerkersaken. Så har du jo Facebook-side, og så har du jo... Ah, man kan jo ikke være med i den Facebook-gruppen uten å ha en radium, er det ikke sånn? Jo da. Jo, det er åpnet nå. Du kan jo være med på Radium Instruments sin side. Der er vi 5000 stykker rundt et åpent leirbål. Åpent leirbål. Hvor vi trenger å ha en radium for å være med. Mm. Og det er også det leirbålet der som genererer massene når vi spør om hvor vi skal gå, eller hva vi skal gjøre, eller hva de folk synes da. Så må vi tipse folk om å besøke tidsson.no, for dette er jo Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidsson.no. Registrer dere på forumet om å lese bloggen, ikke sant, Jon Henrik? Ja. Hva annet skal du gjøre? Krangle med oss på forumet. Ja, følg Jon Henrik på spørsmål. Instagram. Instagram. Ja. Yes. Nei, da tror vi har, da har vi plugget nok. Det har vi gjort. Vi takker så mye, og takk for at du hørte på. Hei.